Tett på. Og jeg gleder meg til å være sammen med dere noen minutter. I det siste så har jeg vært veldig opptatt av hjertet mitt. Hjertet er vår største muskel, og den pumper 5 liter blod per minutt. Og 7 000 til 8 000 liter daglig. Det slår 100 000 ganger hver eneste dag. Det transporterer blod rundt i kroppen vår og gjør at celler og vev kan motta oksygen som det trenger. Og det viktige for hjertet vårt, det er at vi både spiser næringsrik mat og frukt og kornblandinger og fisk og alt sånt, og holder oss litt med mosjon. Det liker hjertet veldig godt. I Bibelen så står det: bevar ditt hjerte framfor alt du bevarer, for livet går ut fra det. Det står i Salomos ordspråk 4.23. Her står det også at vi bør ta vare på hjertet vårt som noe av det viktigste vi kan gjøre. Innledningsvis så sa jeg noe om det viktige med kostholdet vårt og hvordan vi kan ta vare på den fysiske delen av kroppen vår. Men altså, Bibelen snakker om vårt åndelige hjerte og hva som er godt for oss. Du kan tenke på hjertet ditt som et slags kontrollsenter. Stedet der jeg tar valg. Samvittigheten min, den kan si hva som er rett eller galt, men i hjertet mitt der tar jeg valg om hva jeg skal gjøre ut fra den informasjonen jeg har fått. Og det vises igjen i mine ord og handlinger. Av og til så kan det være litt grums i hjertet mitt. Jeg har kanskje ikke lyst til å gjøre akkurat det som jeg egentlig vet jeg burde gjøre. Kanskje jeg på en måte kan si at hjertet mitt er forurensa. Det kan igjen være noe som jeg har sett på TV, enten jeg har sett en film, eller kanskje til og med det har vært venner som har veldig godment vilt hatt meg med på en kino som jeg tenkte at ikke egentlig var så bra for meg, så ble jeg med likevel. Og så har det skurret og gjort noe med mine holdninger. Kanskje jeg til og med har vært sammen med mennesker over lang tid som har andre holdninger som jeg egentlig hatt, og så blir jeg ferget av det. Det er veldig fint at vi lytter godt i hjertet vårt da, fordi at i mitt hjerte så tror jeg, og i ditt hjerte så tror jeg, det er en dyp lengsel etter å kjenne Gud. Vi har akkurat som en sånn åndelig plass inni hjertet vårt som Gud har lagt ned i oss helt fra begynnelsen av, som fører til en tomhet, og det merker vi blant veldig mange mennesker i dag, at de sier at livet deres er tomme. Og det er fordi at jeg tror at det er en plass i hjertet vårt som er åndelig, og det er Guds plass. Det er jo sånn at det er ikke så farlig egentlig hva jeg gjør eller hva jeg ser, er det det? I verden i dag så tenker vi jo at bare det er bra for meg, så er det helt greit. Og kardemommeloven som sier at bare du er snill og grei. Men er det virkelig sånn? Jeg hørte for ikke så lenge siden, så var det noen som sa: den personen der er så kul, for det var akkurat samme som oss, og så er jeg kristen. Men er det målet i seg selv at jeg som kristen skal være lik de som ikke er kristne? Da tenker jeg at jeg har misforstått litt. For jeg skal jo ikke være lik de som ikke tror på Gud. For Gud skal jo ha gjort noe med hjertet mitt og livet mitt som gjør at jeg handler og gjør ting på en annen måte. Jeg bør skille meg litt ut i verden. Og det står også noe i Bibelen om det med at det som hjertet mitt er fylt av, det renner munnen over av. Det taler jeg ut. Derfor er det så viktig hva jeg fyller hjertet mitt med. Hvordan jeg kan fylle hjertet mitt, det er jo å lese Bibelen. For jo mer jeg leser Bibelen, jo mer kjenner jeg Guds ord. Og når jeg fyller meg med hans ord, så vil hjertet mitt lengte mer og mer etter ham. Og det vil ligne mer og mer på hans hjerte. Jeg har ganske langt igjen å gå for at jeg skal ligne helt og holde hans hjerte. Men jo mer jeg leser, jo mer kjenner jeg at jeg ønsker å bli mer lik Kristus. Jeg ønsker å høre Kristus til. Og det er min dypeste lengsel å bli mer fylt av ham og ligne mer på ham. Det var egentlig en sang jeg lurte på om de kunne spille for oss. Men akkurat den hadde de ikke, så jeg har bare lyst til å lese den. Den heter Lær meg å elske, og det er en som heter Anne-Marthe Todnem som har sunget den inn, så den kan man finne på YouTube. Og den heter Lær meg å elske. Lær meg å elske med en åpen favn som du. Jeg ber deg Gud, gi meg kjærlighet og et hjerte som er stort, som kan vise all din omsorg for vår jord.
til de du ga din sønn. Altså alle på vår jord, for han har gitt sin sønn til alle. Jeg ber for det. Lær meg å elske stort og åpent sånn som deg. For kjærlighet vises sannhet, og løgnene viskes ut. Og når de ser på meg, så vil de òg se deg. Så enkelt som i et smil vil de kjenne, der er du. Og som du elsker, elsker alle ifra hjemløs og til rik. Med varsom hånd, du former oss helt unikt. La det bli sagt, du er vår far Gud. Tenk hvis vi kunne elske på den måten, at når de ser på meg, så vil de se Gud. Det er vel vårt mål som kristne. Tenk om mennesker i møte med meg og oss kunne se at vi er kristne. Tenk om de bare langt unna oss kunne se der kommer Guds lys. Tenk om at det kunne lyse rundt oss. Og nå ble jeg minnet på en historie som jeg måtte nødt til å ta med akkurat nå. For det er sånn at Den hellige ånd minner oss på ting når vi er sammen, og når vi snakker om ham. Jeg var i Porsgrunn, min hjemby, også på Porsgrunn Porselen. Det er sikkert noen av dere som har hørt den historien før, men i alle fall. Så skulle jeg inn på toalettet der, og i det jeg går inn så holder jeg på ryggen ut, fordi det var en narkoman jente der. Hun var tydeligvis påvirket, og klærne hennes var ikke veldig pene. Hun hadde en sminke som rant ned, og hun hadde hatt en tydelig dårlig natt. Ofte kan man kanskje bli litt skremt av det, men så bare kjente jeg at ok, gå inn og gjør det du skal, og jeg smilte forsiktig, og så gikk jeg inn, og så når jeg kom ut igjen, så var hun der fortsatt. Og jeg hadde håpet jeg egentlig skulle gått. Sånn er jeg, ikke sant? Men i det kjødelige så kan det være sånn, men så er det akkurat som visken begynte å si til meg, du, nå skal du bare fortelle og spørre hvordan dagen har vært, og så begynte vi en samtale. Du, hvordan har dagen din vært, og hvordan har du det? Jeg har det egentlig ikke så greit. Jeg hadde en helt forferdelig natt. Og hun fortalte om en natt som var langt fra god. Den var fylt av vold, overgrep, og det var så vondt i hjertet mitt når jeg hørte hun fortelle. Men så hører jeg meg selv si, du, kan jeg få lov til å be for deg? Så la jeg hånda på hun, og så ba jeg. Og mens tårene hennes rant, og jeg merket Guds nærvær i rommet, så kjente jeg at det var en forandring som skjedde på innsiden av henne. Når hun var ferdig og ble jeg skulle til å gå, så sa hun, du, jeg merket med en gang du kom inn her at det var noe annet med deg. Vet du hva, den dagen der så var det ikke en god dag for meg personlig. Men det at vi har Guds lys i oss, det gjør noe, selv om vi tror at vi ikke er så spesielle, eller er ikke så godt utrustet for dagen. Så når vi har tatt imot Guds lys og Guds ord, og sier at vi vil være hans, så er det en forandring som skjer med oss, så at andre kan se det. Så hvordan det gikk med denne dama etterpå, det vet jeg ikke, men jeg vet at hun fikk et øyeblikk fylt med Gud, og at det var noe som berørte henne. Tenk om jeg, når jeg gikk ned i Merkens gate her i Kristiansand, bare med et smil, kan få lov også å lyse Guds kjærlighet. At jeg kan få lov å tale positivt. Og som jentene mine sier, at du kan jo ha med deg en porsjon litt mer tålmodighet, mamma, når du går i butikkene. Det kan jo være sånn at den dama som står bak disken der, som kanskje svarer litt surt, eller kan være litt sliten og trøtt, eller vi vet ikke hvilken dag den dama der har hatt. Så kanskje jeg kan holde tilbake, og la være også bli påvirket av det, og heller tenke, hva ville Jesus gjort? Hva ville han gjort i møte med den jenta der, den gutten der, eller den dama der som står bak disken? Kanskje hun har hatt en veldig trøblete natt? Kanskje hun har hatt en ungdom som ikke har kommet hjem? Kanskje hun har et barn som er påvirket av narkotika? Kanskje hun har sykdom i nær relasjon? Kanskje hun selv har fått noen triste beskjeder? Hvis jeg kan prøve å ha det for meg før jeg møter mennesker, så kan jeg kanskje få lov å møte dem på en litt annen måte. For noen år siden, når barna mine var mindre, så var vi i en butikk og handlet. Vi sto over kassen og skulle betale.
Vi sto utålmodige og trippa. Kanskje jeg er mer utålmodig da enn barna. For det tok litt lang tid for han der. Så var det som om hjertet begynte å reagere, uten at jeg tenkte egentlig over det. Men jeg kunne strekke meg fram, og så så jeg at de drev og så tok fram mynter og noen sedler. Og så sa de, kikket de opp mot kassadamen, men det var ikke nok. Så bare kjente jeg at jeg gikk forsiktig bort til disse personene, og så sa jeg til hun i kassen, så sa jeg, dette betaler jeg. De kikket forundret på meg, og takket, og hun i kassa var kanskje enda mer forundret. Men, og det kan være vanskelig å ta imot, ikke sant, for de personene også, og hun har ikke lyst til å gjøre noe imot noens vilje. Men det gikk nå vekk. Og det som var mest forunderlig, det var det som skjedde i barna mine, og de venninnene som var med i barna mine. De lurte på hvorfor jeg gjorde det. Og så måtte jeg bare forklare dem at det var fordi at jeg hadde kjent i hjertet at det var det jeg skulle gjøre. Og de glemte aldri den episoden. Og akkurat det er jo noe som vi kan være med å påvirke og gi videre til de rundt oss. At sånne ting setter spor i oss. Og der viser vi jo Guds hjerte. Det var en hjerteshandling utifra at jeg kjente at Gud var på meg. Og at jeg har et ønske om å bli mer lik Jesus. Jeg har en venninne som skriver bøker og holder foredrag om det om å lytte til Guds stemme. For først så snakket jeg om det å lese Guds ord og bli kjent med hva det står der og Guds løfter til oss. Men Kristin, altså Kristin Berge, hun snakker om det å være stille. Lytte til hva Gud har å si. Ha stilletid med Gud. Høres rart ut. Jeg må si det sånn at for noen år siden, før jeg flyttet til Kristiansand, så hadde jeg ikke hørt så mye om akkurat det her. Men i Bibelen så står det jo det, at vi skal gå inn i vårt lønnekammer når vi skal be. Altså vi skal lukke døra, og alle andre avbrytelser, forstyrrelser og alt det som er i verden. Vi hører jo lyder overalt. Men vi skal øve oss på å kunne være stille. Og jeg kjenner også at jeg trenger veldig den roen. Og i den stilletiden her, så kan vi ta fram det her. Vi kan ta med Bibelen, en penn og en blokk å skrive på. Og så kan jeg øve meg på å bare være stille. Du er kanskje litt sånn som meg. En som har mange du ber for på lista di. Og så må bli den ferdig med den lista først, og så kan du be for det som ligger på ditt hjerte, som kanskje du trenger. Her en dag for ikke så veldig lenge siden, så var det akkurat som jeg hørte inni meg. Ann-Kristin, kanskje du skulle legge vekk den lista nå? Så var det liksom som jeg hørte Gud, og han sa, vet du hva, Ann-Kristin, jeg vet om alle de på den lista der. Kan ikke det bare være meg og deg nå? Så la jeg den fra meg da, litt sånn motvillig. Men jeg tenkte at, ok, det skal jeg gjøre. Og så var jeg helt stille, bare meg og stillheten. Og som sider så begynte jeg å få noen tanker og kjenne at det var akkurat som jeg kjente at Gud sa noe til meg. Noe som gjaldt dagen i dag, og som gjaldt fremtiden min. Jeg skrev det ned da. Og det ble til en sånn stor velsignelse for meg, og stor oppmuntring. For jeg vet jo at Gud heier på meg, og at han kan være veldig personlig. Men der jeg må sitte stille, og så kan du tenke, ja, men hører Guds stemme? Det er jo ikke akkurat sånn at Gud han har en sånn voldsom stemme og snakker sånn, eller at han roper. Men det kan også like gjerne være tankene dine. Og så kan vi øve på, du kan øve deg på å skrive ned de tankene du får, og etter hvert så vil du kunne skjelle etter hvert, når du har øvd på noen ganger. Om er det Guds stemme jeg kanskje har hørt? Og våge å gå på den. Kanskje er det en stemme som sier, eller en tanke du får om at du skal gå til noen, eller ta en telefon. Så jeg anbefaler deg virkelig å være sammen med Gud på den måten der. For når jeg skriver det de ordene der, så blir det til virkelig oppbyggelse for meg. Min relasjon til Gud blir sterkere og nærere. Og mitt hjerte, det utvides og myknes i disse stundene. Så både lese min Bibel, lese hans ord,
lære noen bibelvers utenat, som du bare kan si når du kjenner i løpet av dagen. Det er så nyttig. Og denne stillestunden, det blir viktig for oss, så vi kan bygge en nær relasjon til Gud. Du vet, det er slik vi gjør med vennene våre også. Vi blir jo ikke plutselig venner med noen uten å bruke tid med dem. Men ettersom tiden går, og vi blir mer og mer kjent med dem, får mer kunnskap om hva de liker og ikke liker, så kanskje vi til og med kan be dem på lunsj på noe vi virkelig vet de liker. Og få de her dype samtalene som berører hjertene våre. Akkurat sånn er det med Gud også. Han vil jo at vi skal bruke den nære tiden med ham. Og han elsker at du er sammen med meg og han her og nå. Fordi at han elsker der han er sentrum. Jeg er en ordsamler. Og et ord eller to jeg fant her om dagen var hjertets holdning. De ble stående som noe som satte mine tanker i gang. Hjertets holdning. Det må jo ha altså noe å gjøre med min holdning. Kan jeg bestemme meg for hva hjertet mitt skal kjenne? Eller kan jeg påvirke det? Ut fra det jeg sa over her, så tror jeg det. Bibelen og nærhet til Gud vil påvirke hjertet mitt. Bibelen viser oss at hjertet er et bilde på hele det åndelige livet i meg og i deg. Dermed kan jeg fylle på hjertet mitt, og jeg velger hva jeg vil fylle det med. I 1. Peter 3,4 så står det noe om at det vi synes er pryd for oss, altså det vi ser når vi møter mennesker, den ytre klesstilen, hårfargen, hårfrisyren, smykkene, sminken, det ser vi, og det ser vi på mange. Kanskje det er bra, eller kanskje ikke det er fint, og så kan vi kanskje også lett dømme folk på grunn av det. Men det er ikke det som er vår pryd, sier Gud. Det er hjertet vårt. Og i hjertet mitt, som jeg kan ha denne stille og milde ånden, som er dyrebar for Gud. Det er hjertet mitt han vil ha. Jeg har for lyst til å fortelle deg noe fra mitt eget liv. Det er ofte sånn at vi husker ved når vi får eksempler. Jeg tror vi alle har hendelser i våre liv, som ikke er det vi hadde tenkt skulle skje. Livet blir sjelden sånn på den siden av himmelen. Et ord jeg trodde jeg ikke skulle ta i mitt vokabular var skilsmisse. Så for 12 år siden så endte det likevel sånn. Det var min store sorg. Det ble et ikke samstemt hjem som barna kunne vokse opp i. Det var heller ikke et fredelig samarbeid. Det var vondt. Og såret som jeg var, så prøvde jeg mange steder å finne det jeg trodde jeg trengte. Det var en tid da barna også var fulle av sorg, og jeg. Å bo på et sted uten sosiale relasjoner var også ekstra tungt. Barna fikk heldigvis sine venner, og jeg ser i dag at det var rett å bli værende her. Jeg hadde så lyst til å vise dem Jesus, og at de skulle få til å vokse opp og vite hvem han er, og hvor viktig han er for livene våre. Jeg jobbet nok på høygir disse årene. Ensomheten gnagde i meg, samtidig som jeg var både mor og far og snekker og maler og alle disse tingene som vi gjør i et hjem. Og i tillegg denne smerten når barna måtte pakke sakene sine og bytte hjem etter hvert annenhver uke. Misslykkethet og sorgfullhet var nok ord jeg kjente på. Poenget kommer her. Det var ikke lett. Men Gud, han forlot meg og oss aldri. Selv om jeg kunne ha mine perioder der jeg lot selvmedlidenheten ta overhånd og ta valg som ikke var gode. Hele denne tiden var Bibelen og Guds ord en viktig del av mitt liv. Bibelen lå alltid fremme i hjemmet, og barna så at jeg brukte den flittig. Barna kunne nok synes at jeg var streng på mange områder, og selvfølgelig strengere enn alle andre foreldre. Jeg prøvde å bruke Bibelen som rettesnor i oppdragelsen. Så hopper vi fram noen år. De vanskelige utfordrende tenårene for barna begynner å bli roligere. Det som nå skjer, det er at barna, de små barna som har vokst meg over hodet, de begynner å lese Guds ord og ta imot Jesus i sine liv. Ingen ord kan beskrive dette. Hjertet fylles med ufattelig takknemlighet. Jeg har lært at det var ikke det jeg maste på de om, men det jeg gjorde som ga troverdighet. Bibelen har alltid ligget fremme. Det jeg gjorde som jeg trodde ikke de så, virket inn. Og slapp de ikke. Så du som ber for dine barn, gi det aldri opp.
Det er ditt liv de ser. Også medmennesker rundt deg, så er du kanskje det nærmeste Gud de kommer. Han er i deg og virker i deg. Og da blir det hjertets holdning som blir så viktig. Det er lett for oss mennesker å dømme mennesker ut fra det vi ser. Men han, Herren, han dømmer helt annerledes og motsatt. For han ser på hjertet som vi snakker om. Tenk at han valgte en gjetegud som er David som konge til et helt folk. Han var en mann etter Guds hjerte. Tenk, selv om han valgte å være utro, han tok en annens kone. Og det var en mann som måtte bøte med livet fordi at David skulle få det som han ville. Men så angret David dypt og synda ikke mer. Og det står at han var en mann etter Guds hjerte. Han ledet folket på en god vei. Og Moses som Gud kalte til å lede Israels folk ut av Egypt, myrde også en mann. Jeg sier ikke derfor at det er ingenting som tilsier at vi skal gjøre sånne ting, hverken den synden der eller andre synder. Men det jeg sier er at ting som jeg og du har gjort i våre liv, det er ikke endelig. Vi kan få lov å gjøre opp vår sak med Gud, og så kan vi ta imot den tilgivelsen som vi kan få ved at han sendte sin sønn på jorda, sånn at vi, han skulle dø på et kors for meg og deg. Du må vite at Gud har lagt ned i deg uendelige med ressurser. Ingen er som deg. Og du må begynne å tro på det ordet Gud sier i Bibelen om deg. Han sier at du er verdifull, at du er høyt elsket, at du er unik, at du har gitt nåde, at han har satt sin pant på deg. Han elsker deg så høyt at han sendte sin sønn til å dø på et kors for deg. Du må begynne å tro på det, og så må du begynne å reagere på det, og ta det inn i hjertet ditt. Hør bare på denne andakten som jeg har skrevet i årboka mi. Denne boka som jeg skriver ned, det som har å gjøre med hverdagen og Gud, og som jeg har skrevet forskjellige andakter i. Den er faktisk å kjøpe hjemme hos meg nå da. Men den handler om en mann i nyere tid som Gud kalte til stor tjeneste. Det var William Booth. Han er en bok som... Han er ikke en bok. Han er en person som er til stor inspirasjon. Da skriver jeg. Jeg har akkurat lest livshistorien til William Booth. Grunnleggeren av Frelsesarmeen. For det første så vokste han opp ganske fattig. Men den er full av historier som forteller om hva han tenkte, og hvordan han satt seg selv til side for evangeliets skyld. Hvordan han ble forfulgt, hatet, men vek ikke unna. Han hadde målet i sikte. Mennesker skulle få høre om Jesus. Og mennesker som er mette og rene har et bedre utgangspunkt for å lytte, tenkte han, enn når magen er tom. Han gikk på utradisjonelle veier, og både folk og kirke mislikte hans metoder. Troskapen til kallet, som sto fast i alle år, bestemmelsen og motet til å gå egne veier, altså Guds veier, det er et inspirasjon for oss alle. Tenk hva ett menneske kan gjøre. Gud, han har skapt oss alle med ulike talenter og gaver. Sammen med han finnes det ingen begrensninger. Hva betyr det for deg og for meg? Hva gjør jeg med det som er plantet i mitt hjerte? Er det noe som er plantet i mitt hjerte? Hvordan kan jeg få noe som blir plantet i mitt hjerte? Jo, ved å være stille og lytte til det han sier om deg. For han har store planer for deg. Lytter jeg etter Guds stemme og spør om hva jeg kan gjøre i Guds rike, starter jeg for eksempel dagen med å si, Herre, hvem kan jeg være til velsignelse for i dag? Ikke alle er som William Booth, men alle har vi muligheten til å skape og være noe helt unikt for andre. Om vi våger å gå der Gud kaller, tenk hvilken verden det vil bli. Om vi våger å gå. Så vet du, vi har en oppfordring til å våge å være stille og kjenne om Gud har noe å si til hjertene våre. Akkurat som disse trosheltene
i Bibelen. Eller William Booth. Og for ikke å glemme alle hverdagshelter som er rundt oss. Alle som jobber i våre kirker. Alle som er frivillig med i alle typer engasjement. Alle som jobber i det skjulte og det stille, som ikke får noen heder. De vil Gud hedre. Så jeg må bare oppmuntre dere til å bare stå i det dere gjør. Og fortsett å la dere prege av Gud. Og kanskje dere kan øve på å være litt stille sammen med ham nå. Hver og en av oss er plantet akkurat der vi bor. Og der kan vi få lov å være en forskjell for mennesker ved å være en lysbærer av Guds ord i gjerning og tanke. Tenk på det. En lysbærer. Per Fugli, han som hadde vondt for å klare å overvise at en Gud, og som sa at han syntes vi kristne var så heldige som hadde en Gud, han sa at han gjerne ville være en lysbærer av det gode. Som mon tro, om ikke han også fant lyset til slutt. Så det lyset er tilgjengelig for hver og en av oss. Og det gjelder bare at vi kan få lov å velge hver dag, så kan vi få lov å velge på den trøtte stemmen som sier at bare la det være rolig. Dette her kommer til å ordne seg. Jeg gidder ikke å fylle meg med noe i dag, men uff, en dag er en slitsom dag. Eller heve oss over og tenke at, vet du hva? Jeg må ta en bestemmelse. Jeg må være sammen med Jesus. Jeg må la han få lov å prege meg. Eller jeg må la han, han har vært fullt ut menneske. Han vet om alle fristelsene på vår jord. Og han vet hvem du er og hva du sliter med. Så han ser din sak. Jeg vil gjerne få lov å be Herrens velsignelse over deg. Strekk gjerne hendene dine og ta imot. Og på den måten der så bare sier du, før var det sånn at du skulle gjøre sånn. Men kanskje du nå kan gjøre sånn og åpne opp hjertet ditt. Og åpne opp hendene dine. Og åpne opp favnen din. Og bare ta imot. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt ansikt over deg og gi deg sin fred. Tenk, den freden kan du få lov å gå ut i dag med. Selv om det regner på Sørlandet, så er det kanskje sol hos deg. Men uansett hvordan dagen er, så kan hans fred ta bolig i både deg og meg denne dagen. Og du kan være med på å gi den freden videre. Gud velsigne deg.